Hun og han på kafé, pratt ferdig med kaffen. Han har vært ferdig med sin lenge. Er du syk, eller? Du, len deg over hit, jeg må viske deg nå. Du kan ikke viske, vet du hva? Jeg er nødt til å viske deg nå, len deg litt over her. Du kan godt si det, høyt. Det er så dumt med voksne som sitter og visker på kaféen. Det er det verste jeg vet. Du vet det irriterer meg, men du behøver ikke å viske, vet du. Du kan snakke høyt, men kan du viske det, så kan du si det høyt. Si det høyt, jenta mi. Ikke det. Hvor mye er den åpen? Du visste jo alt den var. Det er bare at jeg går med den åpen som en demonstrasjon. Demonstrasjon av hva da? Av hva da? Ja, ha, ha, ha. Nei, nå var du veldig morsom. Det var veldig fint. Det er, ha, ha, ha. Det er helt typisk deg, det vet du. Det er det der masinga di der. Du ser bare feil, du hos andre. Du er så kritikksjuk at det er helt pinlig. Du bare sitter og smikker dine lepper, smikker dine lepper. Du har sett det på deg hele kveld. Har du holdt på med akkurat det der du bare ser deg ut? Knappen igjen, da. Hva sa du? Knappen igjen. Akkurat det har du. Du sier knappen igjen, for eksempel, så heter det kneppen igjen. Det er helt typisk for deg. Du ser bare bjelker i din egen splint, du vet du. Du er akkurat sånn, du er like kritikksjuk som mora di. Du sier at mora di er kritikksjuk, men du er mye verre enn mora di. Det er smekken i det, det er smekken i det. Det er liksom alt det som spiller noen rolle for deg og den familien din, vet du. Det er å smekken her igjen, eller? Der har du det der familien din, vet du. Det der borgerlige... Bornet. Er det blitt borgerlig å kneppe smekken, da? Er det blitt borgerlig å kneppe smekken, da? Det er blitt så borgerlig som det har vært, fordi at... Men du, jeg for eksempel, jeg visste at den smekken var oppe, men jeg bryr meg ikke om sånn, fordi at det er andre ting som selgerne spiller noen roll i verden, ikke sant? Enn det at du har smekken igjen, det er ikke det som er hovedsaken i verden. Du er jo ikke noe samtidsbevisst, du vet du. Vi snakker med deg, for eksempel. Tar opp alminnelige problemer, for eksempel. Jeg kan sitte der, hva skal vi gjøre med... sultproblemen i verden. Knapp smekken, sier du da. Der har du løst det problemet, vet du. Det er helt typisk. Når du tar opp andre alvorlige problemer, der for eksempel jeg sier at hva skal vi gjøre med jordens stigende overbefolkning? Knapp smekken på dem, sier du. Ja, det var jo ikke så dårlig forslag. Det jeg mener er at du har det der helt indolent at hvis du har smekken igjen, så ordner alt det der. Det er ikke så lett, vet du. Det er ikke sånn at, sånn har du deg, vet du. Send opp raketter og smell atombomber. Har du smekken igjen, så er ikke det farlig. Der har du... Kan vi være sånn å gå så vi rekker kinoen? Ja, jeg skal bare kneppe smekken først. Kom.